dag skal vi godt ha en ny episode på Guds Presskanal. I dag skal vi faktisk spille mer The Sims, Sims 4. Men først og fremst har jeg en ting å takke dere for, og det Guds Presskanal har reachet Gåsefamilien, har smashet over 2000 abonnenter, så tusen takk, tusen takk for det. Og dere vokser jo kanalen vår så helt sinnssykt, så det kommer bare, ja, først at det kommer til å gå oppover, og ja, hvis dere har noe mer forslag til 2000 spesielt, så bare kommer det ned i beskrivelsen, fordi jeg ikke så kreativ. Så yes, vi kommer til å dra tilbake til Elias, slash Gus, og Fluffy. Vi må ta bedre vare på Fluffy, ass, fordi stakkars Fluffy liksom, ja, vi klapper den et par ganger om dagen, men alt har vært så stressfullt. Men nå skal vi se, jeg skal prøve å gi katta. Ok, vi har jobb om 7 timer. Det torsdag. Ok, da har vi snart fri i morgen på fredag. Etter jobb da. Ok, okay vi må kose med Fluffy. La oss se, de slikker deg i ansiktet. Klem, og er det noe i veien? Er det noe i veien med Fluffy? Vi får se. Ja, ok. Å, så søt. Må du plukke den, ok. Og så må vi spørre om det noe i veien. For da kan vi kanskje finne ut hva som i veien. Hva er det noe i veien? La oss se. Hva er det? Du må på do? Er det noe med doen din? For jeg vil gjerne ha en ren kattedo. Den er jo ren! Din dritt, den er ren. Unnskyld meg, den er ren. Vi må... Den er jo ren. Sånn ser, den er jo ren. Det er sånn, oh my god, ok, hva med... hva kan vi gjøre til kjærlighetsstill? Nei, vet du hva, vi får bare... Nei, vet du hva, vi driter i det. Den er ren. Den er ren, den kattedonen der, så den får katta for bare holde kjeft. Ok, nå er det veldig stille mot det her. Man kan jo bakgrunnsmusikk på denne videoen her. Ok, ta en dusj, Elias. Og så bruk. Yes. Ok, nå gikk du på do, ja, din jævel. Det var jo ren en kattedon, da. Jesus Christ. Oh my god. Ok. Du dusjer, Elias. Det bra. Ok, bli ferdig. Ok, så går du på do. Og så må vi mekke oss litt mat, og så må vi spille. Hæ? Du kan gå på do. Ja, det irriterer meg litt med Sims at noen ganger så er det litt rart. Men, ok. Er det noe inni der? Nei, da må vi spise... egg og ristbrød. Det fikk jeg unna oss litt i dag. Ok. Det blir godt, og så må vi spille litt etter det. Vi må rekke oss spille litt etter det. Ok, Elias, lag det der. Oh my god. Du suger virkelig på det der, du, Elias. Vent litt. Vent litt, jeg må bare ordne noe. Nei, ingenting. Ok. Du suger virkelig på det der, du, Elias. Og lager mat. Halla, Fluffy. Jeg koser nettopp med deg. Klor på favorittsted. Gi stor godbit. Det kan vi godt gjøre. Matgolden din er åpen, altså. Jeg tror vi skal be noen gå og spise. La meg se. Be om å gå og spise. Nei. Ikke hoppe av kjøkkenbenken nå, faktisk. Ok, greit. Det får gå rett. Elias, kan du slutte å være dårlig? Sånn, bare... make. Så hvis det høres litt trøtt ut, det fordi jeg litt trøtt ut. Basically. Da blir det litt mer calm down episode. Hvis Elias søren meg kan... ikke være suger på å lage mat. Ok, se på gjeldende kanal. Skal du se på kanalen nå? Ok, greit. Ja, vel, se på TV. Elias, vi må rekke å spille litt. Det er viktig. Ok, spis ferdig. Så går og spiller. Sånn, spill. Du kan ha noe moro der. Spill Incredible Sports. Ok, vi har ikke brukt kaffemaskinen vår, da. Den kan det hende vi må lage. Vi kan lage kaffe før vi drar på jobb, hvis vi rekker det. Hvis vi rekker det. Ok, vi må prøve å komme oss så langt opp her som mulig, da. Energien vår er ikke så altfor bra, heller. Kaffe kan hjelpe litt, da. Da, vi hjelper. Vi tar litt kaffe. Vi lager kaffe. Fordi, ja, vi må jo sånn det. Du må huske å spise maten din. Og rope på Fluffy før du kommer og spise. Sånn før den blir gammel. Fluffy, spis. Vi kan drikke. Nei, du må spise, Fluffy. Det er viktig.
Spill Incredible Sports. La oss gjøre den da. Du har fått drikke i kaffen din, Elias. Energien går litt opp. Jobben til Elias begynner om en time. Da kan vi spille i en time. Alright. Du er en rotet katta, så det er sånn frottser den katta, altså. Den søler. La oss se. Gaboon! Ok, la oss se. Oh my god, what a goal! Du sitter jo ikke og spiller engang. Ok, vi bare spoler til jobben. Du kom... Åh, snart! Hvis vi kommer ferdig, kan vi høre sånn du kommer ferdig? Åh! Åh, der, ferdig! Herlig! Da går vi på jobb. Da ble vi ferdig. Da kan det hende... Er det første dagen på jobb? Jeg tror det er første dagen på jobb. Så må vi komme på... Nei, kanskje ikke, men... nivå 2 i programmering må vi komme til. Det skal vi. Ok. Right. Right, alright. Så vi skal prøve å komme fra 8000 pengebeholdning til å bli rik. Det er liksom basically den serien her, da. Altså, ja. Det er, ja. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Ja. Men målet vårt er å bli rik. Men det er ikke sånn der fra fattig rik, da. Bare sånn normal serie. Men jeg har lyst til å bli rik og se hvordan det er å ha en rik sim. Altså, det er jo bare å cheatcode. Men, altså, hvis dere ikke vet hva som er cheatcoder, du holder en shift, kontroll og alt. Nei, shift, kontroll og C. Og så bare skriver du en modular load. Det skal ikke jeg gjøre nå, for da får jeg ekstra mye penger, og det skal jeg ikke ha. Jeg skal tjene opp fra bunnen av. Vi ligger og sover der, er koselig da. Altså, energien vår er dårlig om dagen. Det er ikke så rart, Elias, du må få det fri. Åh, har vi fri i dag? Nei, det tror jeg ikke var, men du må komme hjem, Elias. Du må slappe av. Herlig, energi til Elias er jo ræv! 342! Holy shit! 342 simoleoner på én dag! Mate! Herlig, Elias, bro! Du er flink. Ok, altså, lage... Vi spiser noe litt sunt da, grønnsalat, på familiestørrelse. Ok, vi har ikke familie lenger, fordi vi sparker... Vi slo jo opp med Dina. Og så deler jeg... Ja, Dina tok del av, basically. Ok, hei, Sandelias, vil du bli med i party her? Så nei, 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 ikke interessert, takk. Var vi med en klubb? Ja, vi var med en kraftgruppa, vi! Det må jeg gjøre i helgen, fordi jeg får ikke tid til... vi sender en tekst til Markus, sjefen vår. Ja, hei, jeg kommer ikke før i helgen. Over den lyden. Vi må rengjøre den kattedassen. Ikke gjør det mens du lager mat, Elias. For det er ikke lurt. Ok, vi har ikke så god tid om dagen. Det er jobb i morgen nå, så må vi spille mer dataspill. Mate, og komme i programmering. Forfremmelsoppgaver har kommet til nivå 2 i programmering. Så vi kommer til å fokusere mer på programmering nå, tror jeg. Ok, bare et, Elias, et. Et så rengjør katten, så rengjør. Åh, vi må ta vare på så mye, og det er så skittig mye. Så må vi klappe Fluffy. Stakkars katta. Hvis dere vil at vi skal fjerne katta, så bare si ifra. Herregud, se på energien vår. Så må vi tømme kaffen vår. Ok, klappe Fluffy, tømme kaffen, og så må vi rett i sengs. Nei, vi kan ikke det. La kaffe. Elias, vi må drikke litt kaffe. Fordi jeg må ha det litt moro. Jeg tror vi må ta en fridag, ja, folkens. Vi må ta en fridag. Ja. Åh, det er så mye stress. Ok, fordi ellers så blir det ikke noe særlig content. Så ta en fridag på Teknoguru. Og så får vi ha et par fridager. Til mandag, da. Så vi har fridag til mandag. Sånn, da får vi ha fått en fredag. Da kan vi relaxe. Vi ser på TV. Ja, da tjener vi ikke så mye penger, men vi har jo nok penger for helgen. Så vi ser på... For å pulsen til den sim. Er det noen som liksom kan gjøre opp morsomme programmer? Man kan gjøre... Man kan lære mye der, ok. Da får vi opp den. Hva som skjer her? Nei, hva er det du har gjort nå? I rettesett for å dra ut søppel. Nei. Fy. Slem pus. Ok, se på TV, basically. Se på TV, Elias, og så må vi legge oss etter det. Ok, fridag kommer til å bli deilig, og så i morgen er det jo fredag. Vi har jo fridag helt til mandag, da. Så, Gud, god tak.
Ja, men jeg filmet bare med Fredrikstad, men det ble ikke noe særlig bra content, så da bestemte jeg meg. Nei, jeg gidder ikke å redigere på det, fordi det ble for kjedelig. Og så satt hun til fredag, kanskje sånn, så ble det liksom litt sånn, ja, overlevd. Hva er det? Du elsker å klatre oppå der, du. Tråkker i lufta, det gir jo mer mening. Ok, greit, vi sover. Herregud, så mye stress det er om dagen. Åh, det er mye stress. Hva er det vi skal gjøre da? Vi må ta en tur på kraftgruppa i dag, da, eller på fredag. Det tror jeg vi må satse på her. Ok, vi kommer til å sove ganske lenge da. Hæ? Står du ikke opp med full energi engang? Og du må på do, ja. Ja, men da kan jeg skjønne det, Elias. Og så... Helt rester etter du har dusja. Og så skal vi bang, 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 smashe til med litt trening. Fordi det trenger vi litt, Elias. Mm. We see that. Ok, greit. Et. Kvalitet normal. Vegetarianetrygg. Elias, du er ikke vegetarianer, så det går bra. Du elsker skjøtt og døgnet. Ja, ok, greit. Nei, hvorfor stopper du å spise? Det irriterer meg så sinnssykt at jeg stopper å spise. Vi må kaste den der dritten der også. Og så kan vi dra på treningsgreia. Sånn. Vask. Fordi de stopper å gjøre noen ting. Ok, så må vi ta en drink med kaffe. Sånn. Vi tar en drink med kaffe. Må du sette deg ned, Elias? Ja. Det er kanskje bedre å sitte og... Æsj, det var ekkel kaffe. Rydde opp. Stopp og drikk. Stopp og drikk da, din dust. Hvis det virkelig er så ekkelt. Ok, la oss ta en tur på treningsgruppa. Start samling. Havnekvarters treningssenter. Let's go! Yes, basically, vi kommer til å bare bang, bang, bang. Begynne å trene litt. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle denne episoden her. Forrige gang så var det stress, og det er jo... Det er ganske accurate. Stress var det jo. Alright. Da kommer vi frem til musikken her er høy, ass. Jesus Christ. Oh my god. Ok, greit. Vi starter nå. Bup, bup. Bulum, bum. Vi er fremme. Mm-hmm. Kvalitetskontent. Klubbmedlemmene har fått beskjed og er på vei. Ok. Greit. Klikk her for å skifte til aktiv klubb. Det er også her du blir med. Ja, da vi er her. Ok, kan vi spørre om vi kan få bli overbevist som Goa som leder? Kan jeg få bli leder? Han liker ikke den ideen at han skal gå av som leder, altså. Han liker ikke den ideen. Har du gått for vett, Elias? Dette er min klubb. Jeg ser ikke akkurat noe særlig fitte til å være leder, da, så jeg vet ikke. Ja, jeg vet ikke. Ok, let's go down. Hva er det vi skal her egentlig nede? Nei, her nede egentlig. Vi skal trene, Elias. Muskler eller fett i dag? Vi trener litt... vi trenger litt løping. Kondis. Kan du trene, Elias? Det irriterer meg, ass. Jesus Christ. Hvor er det? Åja, du må gå rundt. Det er litt sånn upraktisk, da. Ok. Let's go! Oh my god, Elias. Oh my god, dust, ok. Wow. Han er ikke så flink til å trene, Mr. Elias, da du skal da. Se på det her da, se på det profesjonelle vraker. Wow, ok. Se på de her er jo, og hun der er ikke så fint da. Dina! Dina er tilbake igjen. Å nei. Åh! Slåsskamp! Go, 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 go! Jeg skal bankere Dina! Bankere Dina! Dritt! Hater jeg Dina! Slåsskamp! Slåsskamp! La meg se, der ja. Bang! Slåsskamp! Åh! Oh. Kom igjen, Elias! Hvem er det som vinner? Åh, se på Dina flyr! Oh my god! Yeah! Blast, blast, blast! Alle ser på! Nei! Dina vant!
du? Hun suger på trening. Dritt Dina, ass. Jeg hater deg, Dina. Dina er tilbake. Æsj. Oppfordre Dina til å trene. Det er den verste ting. Altså, det er greit nok, men det er den verste ting du kan si til en, det er du å oppfordre en jente til å trene. Det virkes jo egentlig bare litt sånn spydig ut. Ja, du burde trene, liksom. Det er greit. Alright, hvorfor ser alle på meg? Er ikke det sånn weird? Åh, vent nå litt. Hun kommer bort og snakker med meg. Jeg tror vi har funnet en soulmate. Ja, vet du hva, Dina, vet du hva? Vil dere at vi skal bli sammen med Bella? Fordi, altså, det er så lett å bli sammen med Simen. Det er så enkelt. Vi snakker med henne. Ok, selvnedsettende vits. Gi komplimenter og utseende. Vi spør om... Yes, jeg er klar, altså, jeg er klar. Inviter meg i kraftgruppa! Vil du bli med? Kan du snakke med henne? Stopp, Elias. Nei, jeg tror ikke det er noe for meg. Ikke det? Nei, vi ser jo hvorfor da. Herregud, det er jo sånn spagettistrimmeltynner her. Jeg tror jeg må fete henne opp litt når vi får henne. Fordi det der er jo liksom ekstremt. Det, til og med det der er jo litt sånn... spør om jobb. Hva er jobben din? Etterretningsforsker på SIMS. Ok, kul svar. Yo, kul svar. Hey, Elilo. Yeah. Ok, Elilo. Elias, ble du nettopp... Fikk du nettopp mer mage av å trene, eller? Oh my god, ok. Trenes jo press grensene sammen. Hun har ikke lyst til å bli med i treningsgruppa, hun dame der, så det er jo... Det er ikke litt så bra en gang. Ja, tusen takk! Yeah! Yeah! Oh my god! Yes! Kom igjen, Elias, du er flink. Der ja. Perfekt. Nivå 3 i fysisk form. Nice. Yeah! Yeah! Vi ble oppfordret. Takk. Morsom introduksjon. Du var snill. Du er så glad, Dina. Nina? Jeg er desperat. Kan du bli sammen med meg? Hei, Nina. Vågal. Vis muskler. Wow, se på det der da. Wow. Det stinger seg noe sånn sett. Du har ikke mye muskler, vet du, så inviter meg i kraftgruppa. Vil du bli med? Jeg må se her. Tuller du, eller? Jeg blir gjerne med i kraftgruppa. Nina med i kraftgruppa! Yay! Ok, greit. Men da blir Nina selve go-to-placen vår. Hvem bryr seg om hun andre? Nice. Nice. Look at that butt. Oh god, look at that. Look at that man of freaking butt. Ok, nå gir jeg det. Ok, greit. Ros lederen i kraftgruppa. Han er egentlig slem nok. Ok. Vær begeistret for katter. Foreslå sinnssyk plan. Klag over lederen. Sentere interesser. Romantikk. Vågal. Sjekk replikk. Det er ikke lurt. Boom! Hva var det for noe? Ekkel brygg. Den kaffen var ekkel. Ja, det... Tenker du fortsatt på det? Ja, kaffe har jo ganske mye ektesmak, da, men... Det er litt som ender... Nei, takk. Hva med litt sånn der... Spør om Simen er single. Det må vi vite først. Hva skjer det? Er hun single? Vi har litt kjærlighet. Hun er single! Vi har kjærlighet! Ok, greit, men tusen takk for at dere har sett på den Sims-episoden her. Grunnen til at jeg egentlig stopper den er fordi det har gått en stund. I tillegg til at jeg tenker at neste episode, da må jeg få en liten titel til neste episode også. Har det kanskje noe med Nina å gjøre? Det, Nina. Ja, basically. Dina, ikke sånn Nina. Nei, jeg begynner å få Dina inn i hodet. Ok, vi snakkes i neste episode. Peace out.